Jeg heter Gisle Hillesund, og jeg er avdelingsleder her på Ris Billas i Kristiansand. Steinsprut, det er null stress hos Ris Billas. Vi har god kaffe. Det tar et kvarter 20 minutter å reparere en skade. Det er kostnadsfritt så lenge du har kasko eller delkasko. Og hvis du ikke har kasko eller delkasko, så ordner vi det greit for deg likevel.